Hallo? Bryllupsgjestene kommer om 20 minutter. Du har vel ikke glemt bryllup? Nei, alt går fint. Ja, det går. Alt går bra. Julesider, jeg trenger nå bryllupsgang. Flott. Og så trenger jeg å fikse vasken, den er lekk. Jeg trenger en bryllupskake, og den må være her inne i 20 minutter. Bra jobba. Og så trenger jeg å rengjøre huset. Vi må støvsuge. Jeg må dusje! Vi har bare 5 minutter igjen nå. Ta det venstre med Kaja. Takk, ja. Yes, vi greide det. Vi greide det. Vi to. Yes. Vi to.